Det arrangeres over 30 000 fester i Norge hver helg. Men de vet ikke jeg hvor er. Jeg skal reise rundt til alle landets ni kanter for å se hvordan folk fester. Nei, jeg kan ikke noe om festing. Vet jeg hva en god fest er? Nei, men det skal jeg finne ut. Jeg er Magnus Devold og skal finne oppskriften på Norges beste fest. I dag skal vi på en fest der deltakerne har brukt uke etter uke på å perfeksjonere festen til fingerspissene. Velkommen til fylket Møre og Romsdal. I en oransje og blå buss finner jeg 15 Ålesund-supportere som er på vei til fest i nabobyen Molde. De synger sanger med informasjon om seg selv og hvor de kommer fra. De synger også sanger med instrukser til sjåføren og statistikk om sjeldne navn. Det er bare ett kjent innrekord! Asser! Der! Det blir bedre med øl innenbords. Ja, øl og briller. Og hvorfor blir jeg penere av disse brillene? Jo, du blir mye penere, du. Ja, du er lekkert. Så dette er ølbriller? Jeg har fått på meg ølbriller, som jo skal gjøre folk penere. Og jeg har allerede merket at flere av damene på festen har begynt å se på meg litt mer enn de gjorde i begynnelsen. Når vi ankommer Molde, lærer jeg hvordan man presenterer seg på fest. Vi er Ålesund! Vi er Ålesund! Vi er fra Ålesund! Vi er fra Ålesund! Det gjøres med sang. Og stort flagg. Skal man veive oss? Ta det litt storere nå. Se her. Se her. Store. Nå skal du ta den flagg gjennom byen. Oi! Ja, du skal lede toget, du. Skal jeg lede toget? Ja. Nå er jeg irriterende med alle de trærne her. Hvor lenge må man bære flagget? Man må bære flagget helt fra. Kom igjen! Helt til stadion? Ja, man må bære flagget helt fra. Flagget forteller spillerne at vi er ankommet. Hei, nå er vi her. Nå kan underholdningen starte, forteller flagget. Det kan være vanskelig å henge med på bevegelsene til de andre festdeltakerne. I det jeg får taket på hoppingen og dansingen, forandrer stemningen karakter. Er du misfornøyd med festen, er det fritt frem for å fortelle den ansvarlige at han suger ræven. Han dommer, han suger ræven da. Ja, gjør han det? Etter kamp? Dommeren, du suger ræven! Ja, du suger faen! Du suger faen! Høyre nå da. Ja. Ropp i den. Du suger faen! Ja, det har du det. Å skrike instrukser er effektivt. Det gjelder også i boden der de selger pølser. Gi meg en pølse! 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 Pølse med brød! Tastpinn 4167! Nei! Selv om kampen tar en pause, fortsetter festen på banen. Man kan la seg underholde av mer fotball, to menn som prøver å flytte stadion, et rake- og trampeshow,
Eller man kan lære seg nye heierop. 1, 2, 3! Skår! Olsen, vi er laget i nå hele Norge. Er det det vi skal rope på kampen? Så klart! Ja. 1, 2, 3, skår! Olsen, vi er laget i hele Norge. Et mål sender festen til himmels. Men oppfølelsen av lykke blir kortvarig. Før vi vet ordet av det, har vi tapt. Men betyr det at festen er over? 1, 2, 3, skår! Ja, Olsen, vi er laget i hele Norge! Ja, jeg roper jeg har lært. Vet du hva? Ja. Vi tapte. Har du ikke merket det? Vi tapte. Ja, festen er over. Men i dag har jeg lært at man på fest kan være ærlig. Og rope ut meningene sine. Og hvis festen ikke går som du hadde håpet, så får du en ny sjanse. Neste helg. På en ny fest. Funkenhauser.